Hei, jeg heter Kristine. Jeg ble frelst for 3 år siden, og før det så hadde jeg en lang fase bak meg hvor jeg prøvde å søke Gud på veldig mange måter. En av måtene var gjennom sex, og nå skal jeg gå litt mer i dybden på hva jeg gjorde, hvorfor og hvorfor ikke du burde velge min vei, for å si det sånn. Ok, kort fortalt så har jeg alltid hatt en veldig sånn sterk opplevelse av at kjærlighet og det å være ett med en mann, at det var et veldig dypt ønske inni meg. Et veldig dypt ønske. Til det punktet at jeg kunne gå rundt og lete og se sånn, er det han? Og jeg hadde også et knust hjerte, fordi jeg hadde fått veldig mye kjeft når jeg var liten. Så jeg hadde dårlig selvtillit. Og den kombinasjonen med dårlig selvtillit og søkende til kjærligheten, den ledet meg til å søke bekreftelse blant menn. Og jeg kan si at jeg har nok hatt sex med kanskje 100 menn før jeg ble frelst. Og det kan du si hva du vil om, men det er sannheten. Og jeg sier det og velger å være ærlig om det, fordi jeg vet at det er mange som kan gjøre samme ting, da, og som skammer seg over det. Og grunnen til at jeg velger å fortelle det også, er at jeg vet hva det gjør med sjelen å dele ut hjertet sitt til så mange. Måten jeg gjorde det på helt konkret var at jeg gikk mye ut på byen og dansa. Jeg var veldig ensom. Jeg hadde noen venner, men jeg følte meg alltid alene som menneske. Så jeg pleide å gå ut på byen, for jeg elsker å danse. Så dansa jeg hele natten, og så dro jeg på nachspiel, og så ble jeg med noen hjem. Jeg hadde noen lange forhold, og da har jeg aldri vært utro eller noen sånne ting. Fordi jeg ærer virkelig, altså jeg setter enhet høyt da. Jeg visste ingenting om at sex var reservert for ekteskapet, eller at det er hellig. Og det er jeg lei meg for nå. Og det håper jeg virkelig at Norge skal forstå, eller du som ser det her da. Rett og slett at sex er laget av Gud for å være den ultimate enheten mellom mann og kvinne. Og det er hellig, og det er rent, og det er vakkert. Og det som skjer med sjelen og hjertet til en jente som gir seg selv bort sånn som jeg har gjort, Det er rett og slett ubeskrivelig. Jeg har laget en annen video om yoga og hva det gjør med sjelen. Og jeg skal lage en video til også om rus, psykedelisk rus, eller såkalt LSD og fleinsopp og hasj og MDMA, som er veldig populært nå for tiden. Og de tre tingene her, kombinert med vold da, og oppleve sterke trusler og sånne ting fra en kjæreste som jeg hadde, det var det som fikk nervesystemet mitt til å kollapse og gjorde at jeg ble tvangsinnlagt på psykiatrisk avdeling i 2017, tror jeg det var. Nå kan jeg at jeg sier feil, men sånn cirka 17 eller 18. 17 var det. Ja. Tilbake til det med sexen. Poenget er, kort fortalt, at når du gir hjertet ditt til en mann, så gir du, eller kroppen din, så gir du faktisk en bit av deg selv. Og det er et åndelig prinsipp. Sånn at når du forener deg med et menneske, med kroppen, så er det en kjempesterk ting som skjer i det usynlige, faktisk. Og det lærte vi også masse om på yogaskolen, og jeg studerte jo noe som het, hva var det het da? Zen-sex, som var en sånn taoistisk, det er ikke sikkert det sier deg noe, men det er en østlig filosofi om seksualitet. Poenget med den praksisen var at vi ble lært at egget som kvinnen har, som hun forløser en gang i måneden, at det inneholdt livskraft. Så ideen var da at hvis du kunne stoppe din eggløsning med pusteteknikk, så ville dette egget forløses på innsiden av deg selv, og du ville egentlig på sikt, hvis du var flink nok, skape evig liv. Og dette her kunne da overføres med deg og en partner, sånn at han også kunne få del i denne her evighetskilden da. Så det var blant annet en teknikk som jeg praktiserte og prøvde å utvikle da, i meg selv. Og da brukte jeg pusteteknikk, fortrinnsvis da, for å få til dette her. Og det kan kanskje høres sprøtt ut for deg, men i den verden som er blitt populær i Norge nå av selvutvikling, østlig filosofi og litt sånn mystisisme, så er det her helt innenfor. Det er helt vanlig. Og til og med på forsiden av avisene nå, så begynner jeg å se artikler som begynner å pensle liksom samfunnet inn
på at det her kan snart bli nesten mainstream. Og jeg vil bare si av hele mitt hjerte at ikke gå den veien. Ikke gjør sex til en sånn der skitten oppfinnsomhetsmaskin for å prøve å liksom, hva skal man si, for å prøve å oppnå noe gjennom sex annet enn det å elske og ære din livspartner. Og kreftene i samfunnet er blitt veldig seksualiserte, og alt handler om sex, det er jo ikke noe nyhet. Men jeg tror og mener at det her har et dypere, at kilden ligger dypere i dette her enn det vi kan tro eller tenke på forsiden, da. Ikke sant? Hvis man hører det bli forkynt om fri sex, frihet til å være den man er. Nå er det også blitt populært med frihet til å bytte kjønn. Hvis du legger merke til essensen i budskapet, så er det veldig seksualisert, fordi det handler om jeg skal ha rett til å ha sex med hvem jeg vil, når jeg vil, og min seksualitet skal bli æret. Og hvis du tenker litt på dypet over det her, da, at vi er i ferd med å endre hele bildet på seksualitet, fra å være, vi har vært et kristent land som faktisk ærer ekteskapet og sunne bibelske verdier, til at alt det her blir helt snudd på hodet, så vil jeg bare rope varsku med alt det jeg har i meg, for jeg vet hvor smertelig det er å gi seg selv vekk og få ingenting tilbake. Det står mer om det her. Jeg har skrevet en bok om det faktisk, fordi at jeg måtte bare få det ut på papir, og Gud ba meg skrive den boka. Så der står det et par kapitler om dette her, så det blir lagt en link til den siden. Så hvis du er opptatt av det temaet her, eller kjenner at det berørte deg, så vil jeg virkelig anbefale å lese boka. Og jeg vil bare si også at det er ikke noe fordømmelse, hverken fra meg, og ikke at det betyr noe, men heller ikke fra Gud. Fordi djevelen, da, som er kilden til denne her fanatiske fascinasjonen mot sex, han spiller jo på det som Gud har skapt til å være rent, og så får han oss til å skamme oss etterpå. Og den skammen, den tok nesten livet av meg, helt bokstavlig talt, inn på psykiatrisk avdeling, når det gikk opp for meg at jeg hadde offret alt jeg hadde kjært for ingenting. Altså for psykedelisk rus, og for sex, og for alle disse her retningene, mystiske retningene som jeg søkte. Men jeg vil bare si, hvis du kjenner deg igjen i det, så ikke ta noen fordømmelse til deg. Bare legg hånda på hjertet ditt og bare takk Gud for at han finnes. Og Gud er Jesus Kristus, og han vil hjelpe deg nå. Han vil sette deg fri, og han vil berøre deg i hjertet ditt og sjelen din. Han vil lege alle dine sår. Det har han gjort med meg. Det første som skjedde da jeg ble frelst, var at jeg mistet helt attraksjonen for menn. Og for meg, som hadde vært borti så mange menn, og som var så desperat, så er det rett og slett helt utrolig. Jeg kan ikke forstå det selv. At når jeg hadde gitt livet mitt til Jesus, så gikk det ikke en dag engang før tanken på å kysse en mann ble for meg som å tenke at jeg skulle spise sand. Sånn føltes det ut som. Og det var gjort på et blunk. Og også det med at jeg røyka sigaretter, det forsvant med en gang. Og da visste jeg at, oi, her har det skjedd noe. Fordi det var helt umulig å ta vekk fra meg. For det var så dypt i meg, den desperate lengselen, at det, jo, men kanskje det er han. Kanskje det er han. Kanskje det er han. Kanskje det er han. Så det gjorde Gud for meg, og jeg har ikke rørt en mann med en pinsett engang etter det på 3 år. Og det er helt fantastisk. Så det takker jeg Gud for av hele mitt hjerte. Det har vært kanskje det største han har gjort, at han tok den byrden vekk fra meg. At jeg skulle gå rundt og lete etter mann og by fram kroppen min på den måten der, da. Og jeg skjønte ikke bedre, og det vet jeg at det er mange som ikke gjør. Men jeg ser med frykt på den nye trenden som er også i menigheter og kirken, at folk inngår samboerskap og kysser og kliner og holder på før de er gift. Jeg skal ikke si noe om hvor grensa går, sånn, er det et lite kyss på kinnet, eller er det et på nesa, eller liksom. Men jeg vet bare det at hvis man driver med, det er lett å gå over en grense. Hvis du får deg en kjæreste og begynner å kysse, og kline da, som det heter, og liksom, og bli veldig intime, så er det lett
lettere å gå over den grensa man kanskje skulle tro. Så jeg vil virkelig også oppfordre alle kristne som ser det her til å spare seg til ekteskapet. Be Gud om å gi deg nåde. Be Gud om å gi deg styrke. Han har gjort det med meg. Hvis han kan gjøre det med meg, så kan han gjøre det med deg også. Det skal jeg love deg. Og bare hold på den renheten. Til du er med den som du vet. Og det vet du faktisk ikke før du er gift. Du vet ikke, selv om du har forlovet, og det kan se så bra ut som det bare vil. Men du vet ikke før du er gift at dere er ett, da. Så det blir mange ting på en gang, men det her er noe jeg virkelig brenner for. Hvis du går inn på hjemmesiden www.renset.no og eller faktisk, det her kan jeg kan du sende en mail også til post@renset.no hvis du har noen spørsmål om det her og vil snakke med meg, eller at jeg skal be for deg, eller hvis du har jo tatt noen valg som du skammer deg over, så kan du kontakte meg der, og så skal jeg hjelpe til med det. Jeg kan ikke love, hvis det er noen som tenker at de skal sende spørsmål om andre ting, bibelske lærer, eller altså jeg er ikke på en måte klar for å håndtere andre henvendelser, men hvis det er noen som føler seg at de vil ha hjelp til det her med seksualitet, så vil jeg veldig gjerne hjelpe deg med det, og snakke med deg, og støtte deg på den veien, fordi jeg vet hvor mye skam det er. Men det gjelder bare jenter. Jeg kan ikke ta på meg å snakke med menn om sånne ting. Det beklager jeg. Da må du finne en pastor. Men hvis du er jente og har opplevd overgrep, jeg har også vært utsatt for 5 seksuelle overgrep av forskjellige mennesker. Du kan bare tenke deg på 10 år, det er annet hvert år det. Og når man vet hvor traumatisk det er å bli utsatt for overgrep, og hva det gjør med hjernen og nervesystem og sånne ting, Så djevelen har virkelig herjet med meg på det området, da. Og jeg vil gjerne bruke det til å hjelpe noen, deg, som har opplevd det samme. Så hvis det er deg, så kan du ta kontakt på post@renset.no. Men som sagt, hvis du kommer med andre henvendelser, så kan jeg ikke love å svare, fordi det har jeg ikke kapasitet til akkurat her hvor jeg er i livet nå. Og det må være lov å si. Men Gud velsigne deg, og jeg kan avslutte med å be en bønn. Kjære far, jeg bare takker deg for de menneskene som har sett denne videoen her. Jeg skjønner at dette her er et sårbart og vanskelig tema i en verden som er full av sex og kropp og fristelser. Men jeg bare ber for hjertene til de som ser det her, at du skal vise dem den rene veien. At du skal vise dem din godhet og din omsorg. Og at kjærlighet er mer enn sex, Herre. Jeg bare takker deg, Jesus, for at du skal rense hjertene og kroppene til de som ser på noe. Og at du skal komme med din nåde. Og jeg ber at ingen skal lide så mye av skam at de skader seg selv. Fordi det er det djevelen vil at du skal gjøre, men det er ikke det Gud vil du skal gjøre. Gud vil gi deg liv og helbredelse og gjenopprettelse. Så Gud velsigne deg. Amen.